Når denne årsklassen da er ferdig å gyte i år og trekker ut i havet, så kan det være sannsynlig at den slår seg sammen med den eldre silda og kanskje ikke vender tilbake neste år. Dette er litt usikkert, det er også en litt sånn spenning omkring det. Hvis vi skal være sikre på å få se dere eventuelt med spekkhogger og knølkval, så er det siste sjanse nå for å være på den sikre siden. Hvis du skal være på den sikre siden, så er det siste sjansen kanskje på noen år, men vi utelukker ikke at denne silda som står der over vinteren nå også kan komme igjen til neste år og på en måte opprette sitt eget vandringsmønster. Og vi kan heller ikke utelukke at den eldre silda som nå står i havet plutselig finner på å trekke inn igjen i fjordene, sånn som han gjorde for noen år siden han dukket opp i Kaldfjorden og de områdene nær Tromsø. Ja, da får vi finne andre plasser. Eventuelt om man skal innlede noe samarbeid med notbåten for å bli med ut på feltet ute i Norske havet, for det er der det mest sannsynlig blir sild til neste år. Eller nede på gyteplassene utenfor Mørekysten. Det er jo en annen mulighet, at vi merker noe litt senere på sesongen. Så vi har en som kom nesten helt ned til Dominikanske republikken. Og så ble han der i 2 timer, og så begynte han å svømme tilbake opp mot Island. Så det var en lang tur, og jeg vet ikke om han fikk noe for den turen.